Der ser det ut som vi er i gang igjen. Og det vi nå skal kikke på, det er altså eksempel 6, som da bygger på det eksempelet vi nettopp har vært gjennom, eksempel 4. Poenget nå, det er at vi har felles produksjonsressurser. Slik at nettverket vårt er omtrent samme som før. Forandringen nå i forhold til eksempel 5, det er at produktene produseres på et felles produksjonsutstyr. Slik at mens vi i eksempel 5 her kunne bestemme, hadde oppgitt en kapasitet for vare 1, en kapasitet for vare 2 og så videre, så gjelder ikke det lenger. For nå har vi nye data her. Og det spesielle nå er altså at vi har ikke en kapasitet for vare 1, 2 og 3, men vi har oppgitt et tidsforbruk for vare 1, 2 og 3, så vet vi totaltida som er tilgjengelig. Og det betyr at vi på nå ikke er i stand til å beregne hvor mye vi kan produsere av vare 1, for eksempel, for det er avhengig av hvor mye vi produserer av vare 2 og vare 3. Så nå er det ikke mulig å sammenligne behovet for vare 1 med kapasiteten for vare 1 og finne ut om vi har dekning eller ei. Så vi kan rett og slett ikke bruke den metoden vi gjorde i kapittel 5, der vi rett og slett så på totalkapasitet for et produkt og sammenlignet med behovet. Og hvis kapasiteten var for liten, så måtte vi altså ha restordre. Det er vi ikke i stand til å bestemme nå. Nå skal vi gjøre det på samme måte som i forrige time, at vi begynner med regnearket. Så to første ukene så begynte vi jo med LP-modellen og formulerte problemet, og så laget vi et regneark. Mange synes at det er lettere å få oversikten hvis vi begynner med regnearket, får strukturen der, og så formulerer vi det i ettertid. Vi har altså på en måte gått, løst det først, og så formulert det ettertid. Men det kan være en måte å få en oversikt på. Så nå, siden vi nå har felles produksjonsutstyr, så er vi ikke altså i stand til å finne ut om vi har overdekning eller underdekning. Så vi greier ikke å bruke samme prosedyre som i sted. Og da skal vi løse dette her ved at vi først løser en modell hvor vi minimerer restordrene. Så lager vi et nytt regneark der vi minimerer kostnadene, men da uten å øke de restordrene som vi fant i første trinn her. Ja, og symbolene er akkurat de samme som vi har brukt, for at vi trenger ikke noe større over- og underdekningsberegningene og så videre, for at vi er ikke i stand nemlig til å beregne over- og underdekningene. Så da skal vi rett og slett, ja, så bruker vi da nå X FTM, som altså mengden fra node F til node T av varem. Så første indeksen er fra noden, andre indeksen er til noden, og tredje indeksen er varenummeret. Mens R, J og M er da restordrene hos kunde J av vare M. Så der angir første indeksen hvilken kunde det er, og andre indeksen angir hvilken vare det er. Men vi skal som sagt nå gå bakveien med MC. Vi skal rett og slett begynne med regnearket. Og da skal jeg kopiere det eksempel 5 her. Høyreklikker på arkfanen, og move or copy, og så tar vi create a copy. Og dette skal nå være eksempel 6 i stedet for. Sånn. Og det eneste forskjellen nå, det er altså at disse kapasitetene her er nå gjort om til tidsforbruk. Og så har vi en totalkapasitet i stedet for. Så dette her er noe lenger ikke kapasiteten, men det er tid. Tid for tidsforbruk av vare 1, 2 og 3. Så dette her kan vi nå slette, det er vi ikke i stand til å beregne. Og da putter vi altså på produkt 1 bruker 1 time, produkt 2 bruker 2 timer, og produkt 3 bruker 3 timer. Det var i fabrikk 1. Mens i fabrikk 2 så er det litt annet. Der bruker produkt 1 2 timer, produkt 2 bruker 3 timer, og produkt 3 bruker 1 time. Og da må vi selvsagt beregne totaltida her. Og det må sammenlignes med kapasiteten, selvsagt. Og kapasiteten
Den hade vi uppgitt, den var 5500 i fabrik 1 och 4000 timmar i fabrik 2. Så det var kapaciteten. Då kan vi kopiera dessa formateringen här. Så. Men som sagt, nu är vi inte i stånd att beräkna totalkapaciteten sånt som i sted, så detta här kan vi nog bara slette. Det är inte längre möjligt. Och det betyder heller att det är ingen intresse av att sammanligna med totalbehov och underkapacitet och så vidare. Det så sumrestorderna här är heller inte relevanta. Det vi nu ska göra, det är alltså, i och med att vi nu inte är i stånd till att finna ut om vi har över- eller underkapacitet här, det är rätt och slett att checka om vi tränger restordrar eller ej. Alltså beregna minimum restordrar. Och då må vi summera restordrarna. Så vi kan beregna här totala restordrar. Det ska då beregna här för exempel. Så vi då rätt och slett lik summen av alla dessa restordrar här. Och det blir nog målfunktionen. Vi ska minimera den här. Så det är att detta blir den nya målfunktionen. Då brukar vi ruta. Då må vi självklart fjärna den röda angivelsen här borte. Detta här ska vi nog ignorera. Så hvis vi ser på solvermodellen vår nu, går på risksolverplattform här och aktiverar modellen vår. Sån. Så betyder det att målfunktionen, som i utgångspunktet var celle F15, alltså kostnaden våres, den må nu flyttas. Så vi dubbelklickar på den för exempel och ser att det är inte celle F15, men det är den celle T19 som är totala restordrar som nu ska minimeras. Så. Och totala restordrar, det var ju nog 6-1. Minimer R. Och totala restordrar, det är då först R5-1. Och hvis vi håller oss till bara 1 först, så blir det då plus R6-1 plus R7-1 plus R8-1. Och så plussar vi på bara 2. R5-2 plus R6-2 plus R7-2 plus R8-2. Och så till slut var det 3 då. R5-3 plus R6-3 plus R7-3 plus R8-3. Och det blir den formen där. Så detta här, celle T19, är nog det samma som målfunktionen 6-1. Så då kan vi notera att detta här nu tillsvarar 6-1. Totala restordran, summen där, det är målfunktionen vår som ska minimeras. Och den har vi då uppgitt i solver här. T19, den där, är tillsvarar 6-1. Alltså dessa summan där. Vi har summerat alla restordran och det ska vara minst möjligt. Och har vi nog kapacitet så blir det självklart den summen 0. Nej, jag har inte lagat det för att det blir inte så mycket för att säga sånt. Det mesta parten är likt. Så det blir bara en till och resten är också det samma som vi har haft för. Så.
Det var målfunksjonen vår. Og så skal vi nå beregne tidsforbruket. Nå går vi på nodene våre og starter altså med restriksjonene. Og først er da fabrikk 1. Og hvis vi ser på fabrikk 1, så har vi jo beregnet hvor mye som kommer inn, eller hvor mye som går ut, mener jeg, av vare 1, 2 og 3. Det har vi beregnet her. Og da kan vi gange det med tida som har gått med. Slik at her, hvis vi nå sier sumprodukt av det som går ut fra fabrikk 1 av vare 1, 2 og 3, skal ganges med tidsbruken for vare 1, 2 og 3, så får vi selvsagt totaltida her. Og den formelen kan vi bare kopiere ned til produsent 2. Og disse her skal nå være restriksjoner. Som da må være mindre enn kapasiteten her. I sted så hadde vi disse restriksjonene. Der var linje 3 og 4. I sted så var restriksjonene for 3 og 4 helt. Da så vi på det som gikk ut og sammenlignet med kapasitetene. Men nå er jo det flyttet. Så nå er det totaltida her som skal være mindre eller lik kapasiteten. Og det vi nå har beregnet, det er 6,2. I den første cellen her, så har vi tatt først det som kommer ut fra fabrikk 1. Den summifunksjonen her tar det som går fra fabrikk 1, og det er da enten til node 3 eller 4 av vare 1. Så det som står der er da altså x1,3 av vare 1 pluss x1,4 av vare 1. Og tidsbruken der var 1 time. Så det ganger vi med 1 time. Så gjør vi det samme for vare 2. Neste formel tar vi samme for vare 2, men vare 2 den trenger 2 timer. Så da blir det 2, og da blir det x1,3,2 pluss x1,4,2. Det blir da mengden som går fra fabrikk 1 til node 3 eller 4 av vare 2. Og hver enhet av vare 2 bruker 2 timer. Så da får vi tidsforbruket for vare 2. Og vare 3 bruker 3 timer. Og det går altså fra produsent 1 til node 3 av vare 3. Eller fra produsent 1 til node 4 av vare 3. Så da har vi totalmengden av vare 3. Som er da den cella der. Og det ganges med 3 timer. Og det må være mindre eller lik 5500 mener jeg, som var kapasiteten der. Så gjør vi akkurat det samme for neste produsent. Men produsent 2, han bruker 2 timer for vare 1. Og da blir det x. Neste produsent, det er node 2. Så jeg lager node 3 av produkt 1 og x2,4,1. Så dette er altså det som går fra node 2 til node 3 av vare 1, og fra node 2 til node 4 av vare 1. Og det er det som er beregnet i den cella der. Her er det alt som går fra node 2, det er altså 2 til 3 og 2 til 4. Og først så summerer vi da x2,3 av vare 1 og x2,4 av vare 1. Og det ganger vi med 2. Så gjør vi det samme for neste produkt. Og for produsent 2 så går det med 3 timer per produkt 2. Og det blir da x2,3,2 pluss x2,4,2. Som er da summen av produkt 2. Det blir den cella der. Da summerer vi
alt som går fra prosent 2, 2 til 3 og 2 til 4, men nå er det altså for bare 2. Siste indeksen er 2. Så da blir 2 til 3 og 2 til 4 for bare 2. Og så ganger vi med 3 timer. Og til slutt, produsent 2 trenger 1 time per enhet av vare 3, og det er da x2, 3, 3 pluss x2, 4, 3. Og dette her blir da tidsforbruket for vare 1, tidsforbruket for vare 2, og tidsforbruket for vare 3 hos produsent 2 da, fra node 2 altså. Og det må være mindre eller lik 4000. Så her er det node 1, og her er det node 2. Og formen for det her kan vi da skrive sånn. At vi tar tidsforbruket og gange med summengde som går ut til alle lager fra en produsent H til alle lager av en gitt vare. Det er altså først x når H er lik 1, og L er lik 3, og så L er lik 4 av vare 1. Så ganger vi med tidsforbruket som er 1 for produsent 1 av vare 1. Så tidsforbruket av vare 2, som er da 2 timer, A1, 2 er 2 timer. Og så summerer vi når L er lik 3 og 4 fra produsent 1 av vare 1. Nei, av vare 2. Så er det samme av vare 3. Så dette er da sumkapasitetsforbruk, som er da lik produsert mengde ganger med tidsbruken per enhet. Vi kunne også skrevet det på den formen der, for eksempel. Da har vi restriksjonene for produsentene. Og det tilsvarer altså i solver da, det var den restriksjonen der. Altså at totaltida skal være mindre eller lik kapasiteten. Så da har vi altså endret den restriksjonen som vi hadde i forrige eksempel. For i forrige eksempel så hadde vi separate kapasiteter som vi sammenlignet det som gikk ut med kapasitetene. Nå har vi endret den restriksjonen til at den sammenlignet totaltida med totalkapasiteten. Så der måtte vi altså endre den restriksjonen der. Neste restriksjon går på lagrene våre, og den er akkurat samme som før. Altså, nå går vi på, ser vi på lagrene, og volumet inn på et lager er jo som før, at vi tar mengden inn ganger med volumet av vare 1, 2 og 3, og finner totalvolumet. Så den restriksjonen her for kapasiteten på lagrene er ikke blitt endret. Så de er akkurat de samme som vi hadde i sted. Da hadde restriksjonen et annet nummer, men akkurat samme formen. Så restriksjon 6.3 tilsvarer samme restriksjon som vi hadde i eksempel 5. Ingen endring på den. Så den kan ikke skrive av direkte sånn som man var gjort i eksempel 5. Og det samme gjelder materialbalansene. Materialbalansene er også uendret. 6.4 sier at sum inn på et lager fra alle produsentene til et lageri av vare M må være større enn lik det som går ut fra samme lageri til alle kundene av den samme varen M da. Så det betyr altså at vi må ha minst like mye inn som det som går ut av en vare på et gitt lager. Og det var disse materialbalansene her. Og disse restriksjonene for lagrene har vi altså her nede. Dette var linje 9 og 10. Her har vi da materialbalansene som sier at sum inn skal være større enn lik sum ut. Det var den restriksjonen her.
Mens her sier da kapasitetsrestriksjonene at totalt volum var mindre enn like total kapasitet. Så det var de to restriksjonene der. Og som sagt, lagerrestriksjonene, hverken materialbalansene eller kapasitetene der, er annerledes enn i eksempel 5. Så de er akkurat som i eksempel 5. Og det gjelder også kundenodene våre. Det som kommer inn til en kunde av leveranser pluss restordrene må dekke behovet. Og her har vi altså for eksempel beregnet alt som kommer inn til kunde 1, altså node 5 da. Hver gang det står et femtall, fra 3 til 5 eller fra 4 til 5. Det tar vi altså x351 pluss x451. De inngår i den summen der. Det kommer inn til node 5. Og så har vi plusset på eventuelle restordre. Slik at det kommer også i tillegg. For hvis det er behov for restordre, så må det være med på å dekke behovet, for å si det sånn. Han får dem ikke nå, men han får dem i neste periode eller senere en gang. Sånn. Så det var den restriksjonen der. Og da har vi det vi trenger. Da skal vi altså minimere summen av restordre her. Få minst mulig restordre. Uten at vi bruker opp mer tid enn det vi har. Det gjelder nodene våre. Fabrikkene. Og så kommer lagrene, at vi ikke fyller opp lagrene med mer varer enn det er plass til, volummessig. Så kommer restriksjonene som sier at sum inn må være større lik sum ut. Og sier at vi kan også sløyfe den der lagerøkningen, for den trenger vi jo ikke nå. Og så har vi restriksjonene på kundenoder, at sum inn pluss eventuelle restordre skal dekke behovet. Og hvis vi minimerer restordrene, og det er mulig å dekke hele behovet, så skulle jo restordrene bli null. Så skal vi se nå hva vi får hvis vi prøver å løse det her. Det var et eller annet feil her. Vi har glemt å slette noen av de restriksjonene vi hadde i sted. Det er jo litt viktig at vi hadde med oss noen restriksjoner her. Skal vi se. Den her for eksempel. Linje 18, som da gikk på overkapasitetene og sånt, de har vi ikke lenger. Så den restriksjonen skal bort. Krysser bort den. Og det samme med den her, som krevde lagerøkninger. Den gjelder jo heller ikke lenger. Så den restriksjonen skal også bort. Det var altså den der. Da står vi igjen med de restriksjonene som sier det at den første er N14. Det var da det som kommer inn til kundene pluss restordrene skal dekke behovene. N9 til P10. Det er da materialbalansene våre som sier at det som kommer inn på lagret må være minst like mye som det som går ut. T3 til T4, det er da tidsforbrukeren på lagret må være mindre lik totaltiden som er tilgjengelig på lagret. Og til slutt da, det som kommer inn på lagret i volummessig må kreve mindre volum enn det som er kapasitet på lagret vårt. Da bør vi, når vi har fått slettet disse restriksjonene som ikke lenger gjelder, så bør vi få en løsning her. Sånn kan vi se. Solving not done. Se hva vi har gjort her da. Prøv oss på en save kanskje. Eller krasja det her. Vi har oppe en meny her, ja. Sånn. Der fikk vi en løsning.
Da ser vi at totale restordre er nå 383,33 stykk, og det gjelder vare 2 og kunde 4. Så kunde 4 får altså ikke levert alt den trenger, og vi ser at da har vi brukt opp all kapasiteten vår, 5500 og 4000, så begge fabrikkene går med full kapasitet, så vi er ikke i stand til å dekke all etterspørselen. Så det betyr altså at her er det en del udekket. Men hvis vi husker solvermodellen vår nå, så er det ingen plass i solvermodellen vår at disse kostnadene inngår. Så vi har ikke fortalt solver noe som helst om kostnadene. Så dette her er en løsning som finner minste mulige restordre, men det er ikke sikkert at dette er den billigste måten å gjøre det på. Så derfor så skal vi ta og kopiere dette her til et nytt ark. Drar det bortover for eksempel, og så holder det ned i kontrolltasten. Hadde du et spørsmål? Ja, men det er samme antallet. Ja. Så hvilken kunde som får restordren her, spiller jo ingen rolle. Så, men det tyder bare rett og slett på at det er flere alternative løsninger. Ja. Og det er det vi skal benytte oss av nå. For hvis dette her var en unik løsning, at dette var den eneste løsningen som ga minimumsrestordren, så er det ingen poeng i å gjøre trinn 2. For da er det ikke heller mulig å få en billigere løsning, hvis dette her er den eneste løsningen. Så for å gjøre trinn 2 som vi skal gjøre nå, så er vi avhengig av at det finnes alternative løsninger, sånn som du påpekte nå. Og det vi skal gjøre i trinn 2, det er å minimere kostnaden. Men vi vet jo at minste mulige kostnad er null ved å la alt være restordret. Det så vi i sted. Så det vi skal gjøre er rett og slett å kopiere dette tallet for restordrene. Høyreklikket her, og velge copy, og så limer vi det inn. Men da skal vi ikke lime inn formelen, men vi bare limer inn verdien, value. Så limte vi tallet og ikke formelen. Copy value her. Og dette er da minimum restordre. Og det vi nå skal gjøre, det er rett og slett å si det at totale restordre er ikke lenger målfunksjonen vår. Vi skal flytte målfunksjonen til totalkostnad. Så da må vi åpne risksolver her og modellen igjen. Og så flytter vi målfunksjonen. I stedet for å minimere totale restordre, så skal vi altså nå minimere kostnaden. Markere den her med rødt i stedet for. Så i trinn 2 så minimerer vi kostnadene. Og da skal jeg gjøre om restordrene her til en restriksjon. Og markere den med grønt for eksempel, for å angi at nå er det en restriksjon. Og da må jeg legge til en restriksjon her. Går ned på constraints, trykker på pluss for å ta add. Så sier vi at totale restordre skal være mindre eller lik minimum restordrene. Vi vet at den kan jo ikke bli mindre. Så det betyr at den må jo bli lik. Så nå skal jeg legge inn en restriksjon som sier at totale restordre får ikke lov til å bli større enn 383,33. Men jeg skal minimere kostnaden. Så det vi gjør i trinn 2, det er rett og slett å kopiere modellen fra trinn 1, flytte målfunksjonen til kostnaden, slik at vi minimerer kostnaden. Men da vet vi at løsningen i så fall er at alt er restordret. Så da må vi legge på en restriksjon som sier at totale restordret må være mindre eller lik den minimumen vi fant i trinn 1. Da trykker vi på OK her, og så kjører vi solver. Og da ser vi at kostnaden nå, i trinn 1 så var kostnaden 1.053.333, mens i trinn 2 så fikk vi kostnaden ned på 937.000, en sånn grovt regnet 70.000 billigere nå enn i trinn 1. Og nå ser vi at det er ikke kunde 4 som får restordrene. Det er kunde 2 som ender opp med restordrene. Så den uheldige kunden her, det er kunde 2.
Han får ikke levert alt han skal av vare 2. Tallet 650 her inkluderer disse restordrene på 383, så han mangler altså 383 fysisk sett. Han får ikke 383 stykk levert, men bare i form av en sånn restordre. Så da har vi løst denne varianten her. Og den metoden her må vi altså bruke hvis vi ikke er i stand til på forhånd å finne ut om vi har nok kapasitet eller ei. Da må vi først sjekke i trinn 1 om vi trenger restordre. Det var da første varianten her. Da minimerte vi restordrene våre. Og da så vi at vi kommer ikke unna restordre. Vi er nødt til å ha restordre her, for selv om vi bruker all kapasiteten vår her, så er vi ikke i stand til å levere alt. Og i trinn 2 så minimerer vi kostnadene. Flytter målfunksjonen. Så det, trinn 2 er veldig enkelt. Vi bare kopierer arket. Flytter målfunksjonen hit. Så legger vi på en ny restriksjon og sier at totale restordrene, det som var målfunksjonen i sted, blir nå en restriksjon i stedet for. De totale restordrene skal være mindre eller lik den verdien vi fant i trinn 1, 383,33. Og da ser du at det var en billigere måte å gjøre det på. Vi kan spare 70 000 ved at det er kunde 2 som ikke får levert alt. Så da har vi løst eksempel 5. Og det vi har gjort nå, det er rett og slett å lage regnearket vårt først, og så har vi skrevet formuleringer i ettertid. Og det kan av og til være en måte å gjøre det på hvis vi står fast, for å si det sånn, at men vi greier å formulere problemet, vi greier logisk sett å finne ut hva som er greinene våre, vi greier å lage tabellen over greinene, og vi greier å lage tabell over nodene og finne ut restriksjonene, og greier å løse i regnearket. Hvis vi får til det, så kan vi ta utgangspunkt i regnearket og så lage formlene våre i ettertid. Så det er da det vi har gjort i dag. Da har vi ett eksempel igjen, og det lovte skulle være veldig enkelt. Og det er det også når vi nå har løst dette problemet her. For det vi skal gjøre nå i eksempel 7, det er en situasjon der vi nå har overproduksjon, altså at vi er nødt til å produsere for fullt. Samme eksempel som i sted, med unntak at vi nå har økt produksjonskapasiteten, og at produksjonen må gå for fullt. Så det som har endret seg nå, det er rett og slett at vi har fått kapasitet på 10 000 timer i begge fabrikkene. Og det spesielle er at vi er nødt til å kjøre for fullt. Vi er nødt til å produsere, bruke opp 10 000 timer i begge fabrikkene. Og det vi skal gjøre nå, det er rett og slett å ta regnearket vårt og putte inn sånne nye kapasiteter på 10 000 i stedet for. Så vi tar eksempel 6 her. Kopierer det. Bare drar det bort her. Hold nede kontrolltasten for eksempel, så får vi en kopi. Det er den raskeste måten å lage en kopi. Da skal jeg lage et her som eksempel 7 i stedet for. Og det som skjedde i eksempel 7, det var altså at vi nå har økt kapasiteten til 10 000 timer for begge. Sånn som dette er. Nå har vi rikelig kapasitet, så det jeg skal gjøre nå, det er rett og slett å anta at vi ikke trenger disse restordrene her. Vi bare tar, velger disse cellene der, og tar delete, shift cells up, ja, vi kan ta shift cells left for eksempel. Sånn. Da ser dere at vi nå fikk feilmeldinger på disse her
formlene her, for her refererte vi jo til disse restordrene som vi nå nettopp har slettet. Så må vi ta vekk den, sånn. Og så kopierer vi den formen her, Ctrl-C, og lim inn, og så tar vi lim inn som formel. Nå har vi altså en modell der vi ikke har med restordre lenger. Da må vi selvsagt også fjerne den restriksjonen med restordre i, som vi hadde i stedet. Ja, nå har vi tatt vekk variablene våre så for restordre, så den må selvsagt også vekk. Og så var det så restriksjonene på linje. Her. Som sa at restordrene skulle være mindre lik minimum restordrene. Nå har vi altså en modell der vi skal minimere kostnadene, og restriksjonene er at totaltida her må være mindre lik kapasiteten, totalt volumen må være mindre enn totalkapasiteten der, og materialbalansene sier at sum inn må være større enn sum ut. Og så har vi droppet restordre og antatt at vi har nok kapasitet, og sier at sum inn til kundene må dekke behovet. Det er da de fire typene restriksjoner vi har her nede. Første restriksjon her, N14 til P17. Det er disse kundene her, som sier at det som blir levert må dekke behovet. N9 til P10. Det er da disse materialbalansene her, skal være større enn lik. Q9 til S10, det var materialbalansene våre. T3 til T4, det vil da total tidsforbruk, skal være mindre lik total kapasitet. Og til slutt T9 til T10, volumet inn på lagret skal være mindre lik volumkapasiteten til lagret. Hvis vi løser dette problemet her, sånn uten videre, så får vi en løsning der vi har brukt opp all kapasiteten hos produsent 2, men vi har altså ikke brukt opp kapasiteten til produsent 1. For det at restriksjonen der er på formen, dette var altså linje 3 og 4, du ser at restriksjonen der er på formen mindre lik. Vi har sagt at tidsforbruket skal være mindre lik kapasiteten vår. Og da bruker vi selvsagt ikke mer kapasitet enn det vi trenger for å levere. Men hvis det er krav om at vi må kjøre for fullt, hva er den enkleste måten å få til det på? Hva skjer hvis vi setter en likhet her? Hva skjer hvis vi gjør om dette til en likhetsrestriksjon i stedet for mindre lik? Jo, da må vi jo bruke 10.000 timer her og 10.000 timer der. Hvis vi, her har vi sagt at totaltiden vår skal være mindre eller lik for kapasiteten vår, altså at vi skal bruke tidsbruken vår være mindre eller lik kapasiteten. Og da ser vi at da bruker vi ikke mer tid enn det som trengs. Men hvis vi nå, kravet er at vi skal gå om for fullt, hvis vi da gjør om dette til en likhet, så må jo forbruket være lik. Så det er den raskeste måten å gjøre det på. Vi endrer dette her til en likhetsrestriksjon. Sånn. Og hvis vi nå kjører solver, så ser vi at da produserer vi det remmetøy kan holde. Da har vi brukt opp 10.000 timer i begge fabrikkene, for det var det kravet vårt. Vi gjorde det som krav. Hvis vi nå ser på lagrene våre, av bare én, så går det ut akkurat like mye som det kommer inn. For vare 2 ser vi at da har vi på lager 2 mer inn enn ut. Og for lager 1 har vi mer inn enn ut for vare 3. Da ser vi at nå har vi fått lageroppbygninger. Vi har produsert, men vi har sendt det bare til lageret, for kundene får jo fortsatt bare akkurat det de skal ha. For vi sender ikke mer ut til kundene enn det som det trengs. For det betyr jo rett og slett at vi hadde fått flere kostnader. Da hadde vi fått kostnader ved å sende varene videre.
Nå har vi bare fått kostnaden ved å sende varene inn på lagrene. Og vi minimerer jo kostnaden vår her. 1.004.500 blir altså minste kostnaden. Og da får vi lageroppbygginga av vare 2 og vare 3, ser vi. Vare 2 skjer på lager 2, mens lager 1 har får et lager av vare 3. Da kommer det mer inn enn ut. Men på grunn av at vi minimerer kostnaden, så blir det altså ikke sendt videre, for det vil jo økt kostnaden vår enda mer. Så kundene får bare dekket det de har bestilt, på grunn av at vi minimerer kostnaden. Men på grunn av krav om at vi skal produsere for fullt, så blir det altså sendt ut på lager. Mer enn det som strengt tatt det er behov for. Men det er da for å tilfredsstille kravet om at vi skal produsere for fullt. Da har vi vært gjennom så tre eksemplene våre. Neste gang så skal vi nå fortsette med lignende variasjoner. Men neste gang er det altså et nytt rom. Så dere får følge med på timeplanen hva rom A284 har vi fått tildelt. Og det kommer opp på timeplanen, så hvis vi kikker på timeplanen, så står det også der. Og skal, når den e-posten er sendt ut, så vil det også selvsagt stå der. Men forbered dere på noe eksempel 8, 9 og 10 til neste gang, som er variasjoner der. Så skal jeg prøve å gå gjennom dem på samme måten, at vi prøver å få et overblikk først. Det er kanskje lettere i stedet for å prøve å lage detaljerte formler. Så forbered dere til eksempel 8, 9 og 10 til neste gang, og på et rom, annet rom da.